Hei, jeg skal forsøke å ta dere med i dag på en liten tur gjennom det som ble kalt kappløpet om Afrika, som var innledningen til en langvarig koloniokkupasjon. Og et utgangspunkt er selvfølgelig denne boka her, som jeg ganske nylig har skrevet, som heter Afrika fra de første mennesker til i dag. Den handler om mye før vi kommer frem til det som er dagens tema, midten av 1800-tallet. Et poeng i boka, og som er viktig med tanke på kappløpet også, det er at Afrika betyr hele Afrika. Ofte så regnes den delen som ligger sør for Sahara som Afrika bare, mens Nordafrika, Algerie, Libya, Marokko, Egypt, som ligger ut mot Middelhavet, ofte blir regnet med til liksom Midtøsten eller Middelhavshistorien. Men da forstår vi ikke så mye, hverken av kappløpet eller av kolonisering. Jeg minner også om at Afrika er et stort kontinent. Det er altså ikke en liten bit av verden bare, som noen få europeiske stater mente de hadde rett til å erobre. På kartet her så ser vi jo for eksempel at hele Kina, hele India, hele Østeuropa, USA, Italia, Schweiz, og Tyskland, Frankrike, Portugal, Spania, Nederland, Belgia, alle får plass i Afrika. Og det er litt interessant utgangspunkt, forestillingen hos europeere i slutten av 1800-tallet om at hele dette kontinentet var der for dem. Jeg minner også om at Afrika ikke bare er delt mellom mange stater, men Afrika er også veldig mangfoldig når det gjelder ressurser, vegetasjon, altså regnskog, hvor man kan dyrke forskjellige kakao eller kaffe til vår del av verden. Det bestemte jo måten koloniseringen fant sted på. En del områder lengst i sør og lengst i nord ble tidlig kolonisert. Der var det fruktbart områder som hvor europeere tidligere slo seg ned og slo afrikanerne ned. Og det er også ulikt når det gjelder ressursgrunnlag. Noen steder er rikt på gull og diamanter og kobber, som også er med å bestemme drivkreftene bak kappløpet og måten kolonisystemet ble utviklet på. Så det er umulig å snakke om dette temaet uten også å se for seg hvor viktig økologi, geografi og ressursgrunnlag er for å forstå historien. Selv om kappløpet regnes fra midten av 1800-tallet, så har jeg bare lyst til å minne om at Afrika på det tidspunkt var allerede et svekket kontinent gjennom slavehandel, som førte til store konflikter innav de afrikanske samfunn, mellom de som ble tatt som slaver og de som tok slaver. Det ble svekket ved at folketallet mange steder gikk kraftig ned. Det ble svekket ved at en del lokal produksjon av tøyer, vevde stoffer, jernproduksjon ble slått i stykker eller ble skjøvet til side når slaveoppkjøperne betalte med masseproduserte fabrikkvarer. Så det var et kontinent med mer konflikter, større ulikhet innad mellom rik og fattig, og et på mange måter ødelagt kontinent. I denne perioden sånn fram til 1800, i de siste par årene før det, så ble i hvert fall en 12-13 millioner afrikanere fjernet fra sin egen verdensdel. Og det betydde jo også her at enkelte områder ble hardest rammet langs Atlanterhavskysten. Men det betydde også at Afrika ikke bare ble fylt av konflikter innad, men det fikk også en plass i den framvoksende verdensøkonomien, eller den framvoksende globale kapitalismen, som leverandør av menneskelig arbeidskraft, som ble sendt til Karibia eller sørstatene i USA eller Brasil, for å produsere råvarer til vår del av verden, som ble bearbeidet, ga grunnlag for industrialisering. Dette hører med, selv om dette var heseblesende og kort, for å forstå
at det var ikke noe brått som skjedde i 1850 eller 1870. Det må ses på bakgrunn av en lengre historie hvor Afrika ble underlagt krefter utenfra. Danmark-Norge var også med. Dette er slaveskipet Fredensborg. Omkring 100 000 slaver ble tatt på norske og danske skip og fraktet til øyer som Danmark-Norge hadde i Karibia. Hvis noen gjør veien forbi Arendal en gang, så har museet Kuben en fast utstilling fordi dette skipet her forliste utenfor Arendal og ble hentet fram, og veldig mange gjenstander og historie er bygd på dette skipet. Slavehandel, den ble ikke slutt selv om den atlantiske slavehandelen ble mer begrenset etter år 1800. Den fortsatte i det østlige og sentrale Afrika. Og en av grunnene til det var behovet som nå vokste fram i vår del av verden for elfenbein, som ble brukt i pianoer, til bestikk, til spaserstokker osv. Slik at man kan si at på en måte så henger verden sammen ved at det nye borgerskapet, sønner og døtre, særlig døtre i vår del av verden, lærte seg å spille piano, mens afrikanere ble slaver som bar elfenbein ned til kysten. Det er også et slags bilde i all sin korthet på hvordan verden har blitt til. Jeg nevnte så vidt at det var en nedgang i befolkningen i de områdene som ble hardest rammet. Og det interessante er, dette er fordelingen på befolkningen i verden i dag, og Afrika, hele Afrika altså, i 2016 utgjorde 16-17% av verdens befolkning etter en periode med rask befolkningsvekst. Men det interessante er at de som steller med studier av folketalsutvikling i lange historiske linjer, altså demografi, har anslått nå at Afrika utgjorde, før slavehandelen startet, altså omkring 1600, også en 16-17% av verdens befolkning. Så på en måte kan man si at man er tilbake der man startet på 1600-tallet. 1800-tallet var en periode i afrikansk historie, også før det vi regner som kappløpet i annen halvdel, med store forandringer som er viktig å ha i tankene. I det sørlige Afrika, lengst sør i dagens Sør-Afrika, så hadde hollandskrettede bønder slått seg ned og okkupert jord allerede fra midten av 1600-tallet. Og utover på 1800-tallet, da Storbritannia overtok kolonien, så utvidet de herredømmet sitt i det sørlige Afrika lenger nord og lenger øst enn bare kappområdet. Det eneste området hvor de lenge ikke klarte å underlegge seg i løpet av de neste 60-70 årene, det var det sterke kongedømmet helt ut mot kysten til Indiahavet, Zulu-kongedømmet. Det som i dag er KwaZulu-Natal-regionen, provinsen i Sør-Afrika. Og her var dette en sterk sentralisert stat som selv hadde et betydelig militærapparat og kunne stå imot. Og derfor ble jo selvfølgelig Shaka Zulu her, som var grunnlegger av dette riket. Han ble jo i vår del av verden da alltid omtalt som en blodtørstig tyrann, som da klarte å stå imot lenge, stå imot europeisk erobring i forsvar for sin egen befolkning. Det var også 1800-tallet, før koloniseringen, var det noen andre viktige trekk jeg har lyst til å peke på. Fordi at i europeisk tenkning eller historieskrivning, til ikke for så lenge siden, så ble 1800-tallet beskrevet som et mørkt, trist, statisk, stillestående kapittel i afrikansk historie. Og jo verre man, mørkere man tegnet det bildet, jo lettere ble det jo å rettferdiggjøre eller begrunne, legitimere at europeisk kolonisering var et gode.
Men i virkeligheten så var dette et århundre, på samme måte som Europa på 1800-tallet, et veldig turbulent, omskiftende århundre. I tillegg til at nye stater kom til, slik som vi så under Shaka Zulus herredømme i det sørlige Afrika, så ble det også laget sterke nye stater, for eksempel i det som er dagens Egypt. Hvor det utover på 1800-tallet, fra starten av 1800-tallet, ble en stat ledet av Muhammad Ali, som vi ser på bildet her, som forsøkte å modernisere landet, som forsøkte å bygge ut industri, som forsøkte å bygge ut et statsapparat, og var på mange måter inspirert av noe av den utviklingen man hadde sett i vår del av verden. Men det slik gikk det ikke. Sammenlignet med Storbritannia så hadde de ikke så mye kapital til å industrialisere. De hadde ikke egne kolonier som kunne levere råvarer. De var ikke en stor makt i verdenshandelen med en stor skipsfartsnasjon, slik som Storbritannia var. Så forholdene lå ikke til rette på samme måte. Men det var også slik at han ble oppfattet som en trussel. Og dermed så ble Egypt, som var en del av det tyrkisk-osmanske riket, ble underkastet diktater etter kriger, hvor de ikke fikk lov til å beskytte sin egen industri, hvor de måtte åpne landet for det som ble kalt frihandel, og dermed rev grunnlaget vekk for mye av den innenlandske modernisering og industrialisering. Et annet viktig trekk på 1800-tallet, som også fikk betydning for motstanden mot kolonierobringer, det var at islam fikk et mye sterkere feste, særlig i Vest-Afrika. Islam hadde jo vært en religion for mange av de ledende samfunnssjiktene allerede fra 900.000-tallet og utover, men det hadde ikke så sterk bred folkelig forankring. Det skjedde utover 1800-tallet, dels gjennom væpnet kamp, framvekst av nye islamske storriker, som ble kalt for kalifat, men det skjedde også ved en religiøs omvendelse. Her ser vi Ahmad Bamba, som tilhørte en gren innenfor islam, sufismen, som la veldig vekt på ikke krigersk opprettelse av nye stater, men på meditasjon, på nøktern livsførsel, askese og på ikke-vold. Men selv om han sto for den retningen i islam, og praktiserte ikke-vold i sin motstand mot kolonistyret, så ble han likevel sett på som en trussel, og ble i tidlig fase av koloniseringen skjøvet til side, særlig av franske okkupanter. Selv om vi altså nevner 1850-1870 som starten på det som kalles for kappløpet, så hadde det, som jeg nevnte, skjedd tidligere helt i det sørlige Afrika, men også i Algeri, ut mot Middelhavet, så hadde Frankrike startet sin koloniokkupasjon, som varte helt fram til 1962. De hadde startet sin koloniokkupasjon allerede i 1830. Og utover gjennom hele 1800-tallet så ble det en tilflytting kanskje så mange som 1 million fra Frankrike, som da okkuperte jord, og produserte korn og etter hvert da druer for vinproduksjon til Frankrike. Og de førte en blodig krig fordi det var en sterk motstand. Dette bildet her viser Abdelkader, som ledet motstanden, også da væpnet motstand, fra 1830 og fram til han ble arrestert eller sendt i eksil i 1847. I eksil, da han ble tvunget til å bo i utlandet, så lærte han seg mange språk. 7 språk, var språkmektig, skrev en filosofisk avhandling på fransk, og var i hele tatt en ruende person i 1800-tallets verden. Det som også skjedde krypende, kan man si, som en forløper for kolonisering. Kolonisering hadde jo sine forutsetninger. Det skjedde altså ikke brått, som vi skal komme litt tilbake til. Og særlig var det stor interesse for europeere, de som ble kalt for oppdagelsesreisende.
så slik som David Livingstone og Henry Morton Stanley, som jo var veldig opptatt av å følge elveløpene. Man mente særlig fra britenes side at de som kontrollerte Nilen, kontrollerte store deler av landet, av Afrika. I Vest-Afrika var det veldig viktig å kartlegge det lange løpet til Niger, som da var en ferdselsåre for å hente ut råvarer eller drive handel, og kontrollere havnebyer hvor elvene løp ut. Og det var stor interesse i sørlige Afrika for Zambesi, og ikke minst Kongofloden, og følge dens løp. Når de kalles oppdagelsesreisende, så kan man jo stille spørsmål ved det, fordi områdene var jo oppdaget for lenge siden av de som bodde der, og det var helt umulig for Stanley og Livingston og Speke og Burton og alle de andre å klare denne form for kartlegging uten sterk hjelp, støtte fra afrikanske medhjelpere, som både hadde gått disse strekningene før, som kunne fortelle dem om lokale forhold, som i tillegg bar forsyninger, og etter hvert bar David Livingstone også, etter hvert som han ble for skrøpelig til å gå. Men afrikanernes bidrag her, det er på mange måter skrevet ut av historien, i stedet er det heltedyrkingen av de europeiske misjonærer og utforskere, som har fått sin plass i historien. Men det er klart at en forutsetning for den raske koloniokkupasjonen som fulgte noen ti år senere, det var jo de økte geografiske kunnskapene om Afrika, og hva man kunne liksom vente, og hvor viktig det var å erobre forskjellige områder i tilknytning til viktige havner og til elveløp. Her ser vi Stanley i midten her, som oppdager Afrika, det vil si at dette var jo starten på en krigersk okkupasjon langs Kongofloden. Stanley gikk i den belgiske kong Leopolds tjeneste og bidro i sterk grad til å underlegge det store Kongo-området europeisk kontroll. Og han nølte jo aldri med å bruke sin gevær og bruke sin militære overmakt. Så erobringen hadde også sin forløper i den form for, skal vi si, oppdagelse i anførselstegn, som Stanley og andre hadde drevet med. Også før selve koloniseringen, så var det underveis en europeisk kristen misjon. Fra ulike europeiske land og ulike trosretninger innenfor kristendommen. Franske selskaper hadde katolsk misjon, samme hadde portugisiske misjonsselskaper, de tyske og etter hvert norske fra norsk misjon startet i 1842, hadde sin lutherske, og de drev ofte i konflikt med hverandre. Og i enkelte områder var det også slik at herskere måtte ta stilling til om de støttet eller åpnet for protestantisk misjon, eller katolsk, eller islamsk misjon. Det norske misjonsselskapet startet først i KwaZulu-Natal på østkysten i Sør-Afrika, bare to år etter at det ble startet, altså i 1844. Og senere ble Madagaskar et av de sentrale norske misjonsområdene. Og dette bildet her er norsk misjonær på Madagaskar på 1860-tallet. En annen viktig prosess gjennom hele 1800-tallet, som også var med å gjøre kolonisering og kappløpet mulig, det var jo åpningen av Suezkanalen i 1869, altså, som da bandt Middelhavet gjennom Egypt til Rødehavet, og deretter åpning ut mot Indiahavet. Slik at skip ikke behøvde å gå rundt hele Afrika, og det gjorde også at britene var veldig opptatt av dette. Også Frankrike, men britene var veldig opptatt av det for å få kortet sin vei til sin store koloni i India, hele Sør-Asia, altså India og Pakistan og Bangladesh i dag, hvor det var behov både for økt handel, men også for britene til å sende betydelige militære styrker for å slå ned opprør. Og dette er på mange måter et eksempel på hvordan Afrika før
kappløpet tok til for alvor, allerede var i ferd med å bli kapslet inn, vevd inn i en fremvoksende verdensøkonomi. Drivkreftene bak Kon-kappløpet er jo knyttet selvfølgelig til den mer allmenne historiske utvikling som vi kaller for imperialismen, eller den nye imperialismen fra 1850-60-70-tallet. Og når man kaller det ny, så er det ikke fordi at det var så mange nye ting. Det var altså erobring og koloniokkupasjon og rasistisk begrunnet overherredømme. Men det var fordi den kom i stand som et resultat, ikke bare av handelsherredømme på havene, sånn som Storbritannia hadde, men det var en rivalisering mellom koloni, mellom industristater i Europa. For nå var det ikke lenger bare Storbritannia, men også Tyskland, Frankrike og andre land som industrialiserte. Og dermed så var det jo større behov for, eller ble det større konkurranse om råvarer, om markeder, om investeringer og kontroll over handel. Så lenge Storbritannia var det eneste som hadde industrialisert, og var økonomisk så overlegne, og i tillegg var så overlegne på verdenshavene, så kunne råvarer hentes ut, og man kunne handle, uten at man formelt måtte okkupere militært, og gjøre det til et formelt kolonistyre. Men en av drivkreftene her i råvarekappløpet ser vi her i det sørlige Afrika, hvor det fra 1860-70-tallet ble gjort store forekomster av gull og diamanter og andre mineraler. Dette er Cecil Rhodes, en britte som dro til Sør-Afrika i ung alder, og som etter hvert ble en av verdens rikeste menn og kontrollerte store deler av gruvedriften, både diamanter og gull, og som ønsket å legge så mye som mulig av Afrika under britisk herredømme. Han så på det som Guds vilje, og som den måten å sivilisere Afrika på var å legge det under britisk herredømme, det vil si under et herredømme hvor folk som Cecil Rhodes uhindret kunne hente ut råvarer og gjøre seg rike og mektige. Han nøyde seg ikke med kontrollen i Sør-Afrika, men hans selskap, British South Africa Company, satte også i gang en okkupasjon nordover til det som i dag er Zimbabwe og Zambia, som han den gang behandlet som ett land, som han noe ubeskjeden kalte for Rhodesia. Naturlig nok har de skiftet navn etter selvstendigheten. Og det er jo ikke så rart i dag at Cecil Rhodes statuer i det sørlige Afrika, slik som en statue som lenge sto utenfor universitetet i Cape Town, der ble den fjernet i 2015 etter sterkt ønske og press fra ikke bare studenter, men også universitetsansatte og opplyste mennesker generelt, som ikke ønsket å se symbolet på rasisme, okkupasjon, utbytting av arbeidskraft og plyndring av ressurser, som en man skulle møte hver dag på vei til jobben eller på vei til universitet og høyskoler. Gull og mineralforekomstene, som vi også ser når det gjelder kobber og tinn i jernmalm i andre deler av Afrika etter hvert, hadde jo ikke noen verdi hvis det ikke var billig arbeidskraft til å hente det ut. Og dette er et tidlig bilde fra 1870-tallet, eller 1880-tallet, fra Sør-Afrika i en av de gruvene som Cecil Rhodes selskap kontrollerte. Og det var ikke så lett å få afrikansk arbeidskraft til slavelønninger og veldig farlige arbeidsplasser og veldig høy dødelighet. Men det ble på en måte, skal vi si, løst i anførselstegn, ved at man også okkuperte store deler av jorda i Sør-Afrika for hvite bønder. Og afrikanerne som ble fratatt jorda, fratatt livsgrunnlaget sitt, ikke kunne bo på landsbygda, produsere mat til eget forbruk, men ble drevet inn i karrige reservater. De måtte da, for å
overleve og for å få kontant til å betale skatt man ble pålagt, ta arbeid på de vilkår som gruveselskapene selv stort sett avgjorde. Eneste hindringen for at britisk gruvekapital og britiske militære interesser kunne kontrollere hele det Sør-Afrika, det var at det var et par små republikker inne i Sør-Afrika som ble styrt av det jeg nevnte i starten, hollandsk ættede bønder som ble kalt for boere. Men det viste seg jo at en del av disse mineralforekomstene lå nettopp i de to boerepublikkene. Og det førte til at britene, for å skaffe seg fullstendig kontroll, gikk til en krig som i dag heter Sør-Afrika-krigen, som ble kalt Boerkrigen den gang, men det var jo britene som var den angrepne part. Og dette var en stor krig, for de klarte å slå ned ikke bare den afrikanske motstanden, men også motstanden fra de to boerepublikkene. Dette var en storkrig mellom 1899 og 1902. En halv million britiske soldater deltok. Det var liksom storkrigen mellom Krimkrigen på 1850-tallet og den første verdenskrigen. Men den endte da med britisk seier og opprettelsen av et enhetlig Sør-Afrika med dagens grenser, og med et hvitt mindretallsdiktatur, både politisk og økonomisk. Det som også skjedde i 1800-tallet, rett før kolonisering også, dette er jo et moderne bilde, men det skal symbolisere at etter at slavehandelen i all hovedsak ble avsluttet, altså handelen over Atlanterhavet, så var det slik at 1850-1860-tallet, igjen før det vi kaller kappløpet, så startet produksjonen av råvarer som jordnøtter til eksport. Ofte var det en del av de innenlandske herskerne som hadde tjent penger på slavene. I allianse nå med franske og britiske handelsselskaper, som nå var på jakt etter noe annet å frakte og tjene penger på enn slaver. Og da ble tidlig produksjon, blant annet av jordnøtter, et veldig viktig innslag i en prosess som førte inn i kolonisering. I dag kan man lure på jordnøtter eller pianøtter kunne være så viktig, men i denne perioden her, fram til 1900 omtrent, så spilte det en viktig rolle. Dels fordi det ble brukt som smørefett, vegetabilisk olje, smørefett i maskinene. Det ble brukt i såpe etter hvert som folk i skittende industribyer var nødt til å vaske seg. Det ble brukt til produksjon av margarin, ettersom smør var alt for dyrt for vanlige folk. Det ble brukt til stearinlys. Og her ble jordnøttene transportert til vår del verden, hvor de da ble foredlet til vegetabilsk olje og i og for seg til dyrefôr også. Og dette førte til kappløp i Vest-Afrika mellom franske og britiske handelsselskaper om å kontrollere eksporten og transporten av jordnøtter. Og det var også slik at de konkurrerte ikke bare seg mellom Frankrike og Storbritannia, men det var jo i Vest-Afrika fra før en betydelig klasse, et slags framvoksende handelsborgerskap, store kjøpmenn som var med i denne handelen. Men de ble jo sett på som konkurrenter. Og Yahya av Opobo, som laget sitt eget kongedømme her, var jo da en velstående kjøpmann som laget sitt eget kongedømme, og som var i stand til å konkurrere, og til og med utkonkurrere i perioder, franske og britiske oppkjøpere. For han kjente lokale forhold, han kjente geografien, og etter hvert var han i stand til å forhandle ut fra en viss forhandlingsstyrke, som språkmektig og erfaren diplomat, som snakket utmerket engelsk, og som brukte inntektene sine til å la sine sønner studere i Storbritannia. Men han ble sett på som en trussel. Og for å løse denne trusselen fra afrikaner på deres eget kontinent, så ble han forvist til utlandet, sendt i eksil, og ble dømt som terrorist. Og da ble det begrunnet med at det var terrorisme å motsette seg
at franske og britiske selskaper skulle få fritt spillerom. Altså, terror var en motstand mot frihandel. Etter hvert som franske og britiske selskaper ble opptatt av, og myndigheter ble opptatt av kontrollen i Egypt og Algerie, som vi så, og de konkurrerte seg imellom i det vestlige Afrika, og det var konkurranse i det sørlige Afrika, hvor også Tyskland hadde sine interesser, ikke bare britene, og Portugal hadde sine interesser i Angola og Mosambik. Alt dette førte til at de var redde, de europeiske statene, for at rivaliseringen i kolonikappløpet i Afrika skulle føre til krig mellom europeiske stater. Og det ønsket de jo ikke, for de skulle jo bruke sin militærmakt til å slå ned afrikansk motstand, ikke å krige seg imellom. Og derfor var de opptatt av å gå sammen på en stor konferanse som kalles for Berlin-konferansen i 1884-1885, i det årsskiftet der, hvor de ble enige seg imellom om hvordan de syntes Afrika skulle deles opp. Ikke noen afrikanske stater, eller konger eller ledere var invitert, selvfølgelig, når verdensdelens fremtid skulle bestemmes. Norge var jo den gang en del av unionen Sverige-Norge, og var representert her ved Berlin-ambassadør Gillis Bildt, for øvrig tippoldefar til en senere svensk statsminister. Og han støttet fullt opp om tanken om at europeere hadde rett til å dele Afrika seg imellom. Og i det fikk han også støtte da fra den norske statsministeren i Stockholm på den tida, Ole Richter. Men det de kunne gjøre, det var å dele opp Afrika seg imellom, men det, i all hovedsak, så fulgte denne oppdelingen her de framstøtene som allerede var gjort langs kysten og i det sørlige Afrika og i det Nord-Afrika. Det vil si at britene fikk sterk kontroll i hele det sørlige Afrika, det som er litt sånn er her en lilla farge, eller en mørk lilla farge, hvor det var verdifulle forekomster av mineraler. Og de beholdt kontrollen over Egypt i nord, som vi ser, og hele Sudan-området. Store deler av Øst-Afrika, hvor de var veldig interessert i områder som lå strategisk til for skipsfart og militære interesser ut mot Indiahavet. Og de sikret seg ikke minst store områder hvor det var handel i Vest-Afrika, slik som Nigeria og Ghana, det som den gang ble kalt for Gullkysten. Portugal fikk bli stående der de allerede var, i Mosambik og Angola. Og Frankrike sa at Algerie sto ikke opp til forhandlingen. Det hadde de okkupert under store omkostninger gjennom mange, mange tiår. Og så fikk de, som vi ser her i sånn lysbrunt, store områder ellers, men det var veldig mye Sahara og ufruktbare områder. Det tok seg pent ut på kartet, men det var britene som i all hovedsak sikret seg de store og viktigste områdene, med ett unntak. Midt på bildet her, belgisk Kongo, som ble okkupert og drevet frem til 1908 av den belgiske kongen selv, kong Leopold. De europeiske statene kunne jo sitte ved bord i Berlin og med linjal og forsøke å stykke opp Afrika seg imellom, som vi så på det forrige bildet. Men det de kalte for kjøreregler gikk ut på at for at de skulle kunne, en europeisk stat, skulle få godkjent av andre europeiske stater sin kolonisering av de områdene som vi så på det forrige kartet, så måtte de fysisk erobre, det vil si okkupere områdene innlandet. Ikke bare fortsette å kontrollere handel langs kysten. Og det førte jo naturlig nok til motstand. Det er jo ingen som kom løpende og sa «Åh, vi håper endelig at vi kan bli okkupert av Storbritannia og betale skatt til dronning Victoria» eller noe sånt. Og dette bildet her, som er Muhammad ibn Abdullah Hassan, somalier. Og han symboliserer mye av motstanden, fordi at det somaliske området, hvor man hadde somalisk som sitt felles språk, og islam som felles religion og felles kulturelle tradisjoner, det ble delt opp i fransk somaliland og britt
egyptisk og italiensk, og en del ble lagt inn under Etiopia, som var en selvstendig stat, og en del ble lagt inn under den britiske kolonien Kenya. Og han var da et samlingsmerke for opposisjon for å samle hele det somaliske området og gjenopprette den nasjonale enheten som har blitt splittet på kryss og tvers av europeiske linealer og blyanter. Han var aktiv i denne kampen faktisk helt fram til 1921, før motstanden til slutt ble slått fullstendig ned. Og da hadde britene skaffet seg i mellomtida flyvåpen, og krigsminister Winston Churchill i 1921 var veldig opptatt av å teste ut hvordan bombefly kunne gjøre seg i ørkenområder. En annen motstandsleder i Vest-Afrika, Samori Touré, førte en væpnet kamp mot fransk erobring helt fram til 1900. Men selv om drivkreftene var kappløpet var råvarer og markeder og investeringer og konkurranse begrunnet med en slags rasistisk overherredømme og nasjonalistiske ideologier, så måtte det på mange måter til for å klare på kort tid å gjennomføre noe. Kolonisering av hele dette kontinentet, så måtte det til en del en teknologisk overlegenhet. Og det gjorde seg gjeldende gjennom nye geværer, som ikke behøvde å lade liksom for hvert skudd, men geværer som kunne rifler som kunne skyte flere hundre skudd i minutter på lengre avstand. Og de hadde teknologisk overtak gjennom etter hvert kunne de bygge jernbane, telegraf. Og dette her er et bilde av det store slaget i Sudan, Omdurman, i 1898, hvor britene med hjelp av egyptiske leiesoldater, som de jo hadde okkupert Egypt, de seiret her ved dette store slaget, og under 50 mennesker, regner vi med, på britisk-egyptisk side mistet livet, men i hvert fall minst 12 000 ble drept på sudansk side i løpet av noen få timer. Og dette ble fremstilt i Europa som et tegn på hvor høytstående den europeiske eller brittiske sivilisasjonen var på grunn av sin teknologiske overlegenhet. Så det ble sett på som en triumf for fremsteget. Under koloniokkupasjonene i forskjellige deler av Afrika, så ble mye av de lokale kunstskattene og verdifulle gjenstandene røvet og ført i triumf hjem til Storbritannia, eller til Frankrike, eller til Belgia, eller til Portugal. Og dette er noe av de mest kjente afrikanske kunstverkene, bronseplakettene fra Benin-kongedømmet på 1500-tallet, som britene hadde inntok Benin by i 1896, øvet med seg, og i dag er de utstilt på det som heter British Museum i London, sammen med en lang rekke av de viktigste kunstskattene og historiske dokumentene fra Afrika. Og det er en stor kampanje i dag fra afrikanske land med krav om å få dette tilbake. Selvfølgelig et helt rimelig og rettmessig krav. Det eneste unntaket her i koloniokkupasjonen, det er Etiopia, som selv var et ganske sterkt keiserdømme. Det hadde vært en stat, selvstendig stat, fra 300-tallet, etter vår tidsregning startet. Og her seiret de da, i 1896, i Alboa, et stort slag, for de hadde bygd opp egen militærmakt. De hadde sett hva som skjedde i andre deler av Afrika, hvor det ikke var sterke stater som kunne gjøre motstand som monnet. Og de seiret ved dette slaget, men det har også å gjøre med at motstanderen her, det var ikke Frankrike eller Storbritannia, men det var Italia, som var en langt svakere stat, og et langt svakere militærapparat. Det ble sagt at Italia hadde glupende appetitt, men dårlige tenner. Koloniøkonomien var jo etter hvert som områdene ble lagt under kontroll, ble jo da utformet ut ifra de europeiske interessene. Det var jo der en av grunnene nettopp til kolonisering. Og
Dette bildet, det er kanskje litt komplisert, men vi ser at det er områder som de grønne områdene er oljepalmer, altså palmeolje. Vi ser de blå områdene i Vest-Afrika, som jeg nevnte, jordnøttområdene. Vi ser de brune kakaoområdene i Vest-Afrika, i dagens Ghana for eksempel. Og vi ser kaffe, brun kaffe også da i Øst-Afrika, Uganda for eksempel. Og det er områder med bomullsproduksjon til europeisk tekstilproduksjon. Og det er områder med kobber og diamanter og gull som vi har vært innom. Så dette er på mange måter et interessant kart. Og det viser også at de få jernbanene som var her, som er anmerket på kartet i lange linjer, de går jo bare fra områdene med verdifulle råvarer og ut til kysten. Det var ikke noe handel mellom afrikanske land. Og råvareproduksjonen gikk jo selvfølgelig, når det dreide seg om landbruksprodukter, på bekostning av lokal matproduksjon. Veldig kort til slutt. Kappløpet er jo nå på en måte over ved at de har seiret og etablert seg i de forskjellige områdene. Så veldig kort til slutt, bare noen hovedformer for kolonisering. En hovedform for kolonisering var områder sør for Sahara. Vi har tidligere sett europeisk bosetting i Algerie og okkupasjon. Men områdene sør for Sahara med europeisk bosetting, og det betyr jordokkupasjon under kolonitiden. De er anmerket her, vi ser det i Angola ved kysten, vi ser Mosambik, vi ser store deler av Sør-Afrika, vi ser det i Sør-Vest-Afrika som heter Namibia i dag, og vi ser det i Kenya. Og dette er jo områder som er en egen kolonitype, for det betydde at folk ikke ble værende på egen jord, sånn som i Ghana og dyrke kakao til eksport, men de ble drevet vekk fra jorda, inn i karrige reservater, og det ble en økonomi styrt av et lite mindretall på stedet. Og vi ser også, hvis vi hadde gjort et stort sprang fram til avkolonisering på 1950- og 60-tallet, så vi ville sett at det er nettopp i disse områdene, Sør-Afrika, Mosambik, Angola, Sør-Rhodesia, altså dagens Zimbabwe, at kolonifrigjøring krevde langvarig væpnet frigjøringskamp i stedet for forhandlingsløsninger. Så måten det ble kolonisert på, hvilke interesser europeere hadde, og antallet som hadde slått seg ned og okkupert jord, fikk stor betydning også for ikke bare hele kolonitiden, men også for dagens Afrika. Hovedtyngden av jordbruksproduksjonen i Sør-Afrika, som dette maleriet er fra, foregikk jo da på jord som europeere hadde okkupert. Ofte ble det kalt for europeisk jordbruk, men vi ser jo her på dette fine maleriet, hvem det er som dyrker jorda, hvem det er som står og ser på og henter inn fortjenesten. En annen type koloni er, i tillegg til Sør-Afrika, er der hvor det er mineralforekomster. Og dette er kobbergruver i dagens Zambia, som førte til at kolonimakten ikke var interessert i noe annet enn kobber i dette landet, og forsømte jordbruk og bygde bare transportveier ut til kysten. Et område hvor det var tyske bosettere, det var i dagens Namibia, tysk Sør-Vest-Afrika. Og der, etter at det ble tydelig hva jordokkupasjonen betydde, og hvilket rasistisk herredømme som ble utøvd, så skjedde det her et stort opprør, kalt for det 20. århundrets første folkemord, fordi tyskerne slo ikke bare motstanden ned, men de tok sikte på å utrydde avlive to av de store folkegruppene i landet, og plasserte overlevende i første omgang inn i konsentrasjonsleir. Dette er på mange måter forløpig for konsentrasjonsleir og folkemord senere i Europa. Så når det ble vanskelig i Europa å forstå hvordan et land som Tyskland, som sprang ut tidligere av en europeisk sivilisasjon, hvordan de kunne begå sånne uhyreligheter mot jøder, romfolk og krigsfanger fra Østeuropa, så er det sett fra Afrika, sett fra dagens Namibia, ikke så vanskelig å fatte. For dette var virkeligheten under kolonistyret, altså 30 år tidligere. I Sør-Afrika
så vokste motstand fram først på en forsiktig måte gjennom African National Congress, som er det partiet som Nelson Mandela ble leder av, og som i dag er regjeringspartiet. De kom sammen allerede i 1912, og det de særlig forsøkte å kjempe mot var den nye jordlova i landet. Og her ser vi at de afrikanske reservatene, det er de svarte flekkene bare her, i 1913. I mesteparten av landet var altså europeisk kontrollert. Noen få blå flekker ble lagt til i 1936. Dette er et bilde på hva en settlerøkonomi er, og hva en apartheidøkonomi er. Gullkysten er en annen type koloni, altså dagens Ghana, hvor afrikanere ble værende på egen jord, og de produserte kakao. Og selv om de ble utbyttet ved lavere priser, så var det ikke slik at de ble drevet inn i reservat eller fratatt eiendom. Men det var på mange måter en slags mildere form for kolonisering. Selv om det var de store utenlandske selskapene som bestemte prisen og tok mesteparten av fortjenesten, så var det en slik koloni. Så de kom i forskjellige utgaver. Da den perioden som med voldsom okkupasjon og kriger var over, og forholdene var i ferd med å stabilisere seg, også etter langvarig økologisk katastrofe og pestepidemier, så ble Afrika trukket inn i det vi kaller den første verdenskrigen i 1914, fordi det var en krig også mellom kolonimakter, altså Tyskland, Frankrike, Storbritannia, og det betydde at deres respektive deres ulike kolonier i Afrika også ble trukket inn. Og det var enorme krigshandlinger, ikke minst i Øst-Afrika, hvor Tyskland hadde en koloni og Storbritannia en annen. Men det var også en rekke afrikanere som deltok i kampene i fronten, langs frontene i Vest-Europa også, ikke minst fra de fransktalende koloniene, eller franske kolonier. Veldig mange var ikke bare stridende, men det store flertallet var bære i Øst-Afrika, var forsyninger, proviant. Vi ser her store kvinnegrupper som dyrket mat til soldatene fra utlandet og sine egne og innbyggere i de afrikanske landene selv, og som var proviant, som var våpen. Og vi regner stort sett med at på en eller annen måte var 2,5 millioner. Afrikanere trukket inn i den første verdenskrigen. Og hvis vi tar med de sivile tapene, bære, utmattelse, sykdom, hungersnød, når kolonitroppene svei av matvarelagere og drikkbar mark, så måtte kanskje 1 million møte med livet. Det er også nesten skrevet ut av historien, den afrikanske historien, og ikke minst skrevet ut av den første verdenskrigshistorie. Dette er også afrikansk historie, og den betydde på mange måter, i og med at Tyskland ble slått, så betydde det også at de tyske koloniene ble overtatt av Frankrike, av Storbritannia, og dermed førte den første verdenskrig også til den endelige, på en måte, oppdelingen av Afrika i kolonier, som varte da i de neste 20-30-40 årene. Så første verdenskrig hører på mange måter også med i historien om kappløpet kolonierobring, motstand og de katastrofale virkningene fikk for folk som bodde på kontinentet. Det er jo en rask ferd gjennom denne viktige delen av historien. Men jeg håper det gir en mening, og at det gir noen knagger som man kan henge kunnskapen sin på.